jeg skal spille Hanna Glavari. Hun jo veldig ettertraktet blant menn, men det egentlig bare pengene de ute til. Ja, hei! Jeg spiller da en karakter med høyt blodtrykk, veldig høyt blodtrykk. Baron von Zeta. Ja, det er han det dreier seg egentlig om. Baron von Zeta. Ja, men ikke samtidig med meg. Vi spiller litt her og litt der. Jeg spiller litt der, ja, og du der. Ja, ikke sant? Det er hvor du og jeg kan være totalt i fred. Jeg skal vel spille mye full. Litt mye full. Mye litt full. Tar vi skjebnen ro, og så slik ville vår kjærlighet bestå. Valencienne er den mest uskyldsrene som tripper rundt i to sko, tror min mann.